dyrlegen i Bardu er din lokale veterinær. Du finner oss ved Rema 1000 på Setermoen. Vi tilbyr blant annet helsesjekk, vaksinasjon, ID-chips og pass, kastrasjon og sterilisering, samt tannbehandling, røntgen og CRP. Vår åpningstid er mandag til og med onsdag fra 10.00 til 15.00, torsdager fra 10.00 til 18.00. Ta kontakt med oss ved å ringe oss på 991-66-221. Altså 991-66-221. Eller benytt våres e-postadresse dyrlegenibardu@hotmail.com. Dyrlegen i Bardu er din lokale veterinær.